Vi er i Rosengård, bydelen i Malmø, som kalles Nordens tøffeste ghetto. Det går rykter om at bevepnede gjenger nå jakter på personen som har fått tilnavnet den nye lasermannen. Etter bare noen minutter treffer TV 2 noen av jegerne. Ja, dette efter han 4-5 dager til nå, jeg har ikke sovet. Over 90% av beboerne i Rosengård er innvandrere. I nesten alle tilfeller har den ukjente skytteren hatt innvandrere som mål. Problemet er hvis de mest ekstreme får tak i ham først. Jeg skal klippe hans tung, klippe øren. Jeg skal gjøre kaos med han. Jeg skal gjøre kaos med han. Sen efter det, jeg skal gi han til polisen uten huvud, du vet. Flere sier også til TV 2 at de har våpen, men at de ikke vil vise dem fram. Kolla, kolla, jeg har fullt mobilen greier. Jeg vil ikke at ni skal si noe, men jeg har fullt greier. Og jeg skal ta han. Antipolisen skal ta han. Jeg skal ta han. Jeg står om polisen. Det er gjenger som dette som bekymrer politiet i Malmø nå. At de skal få tak i skytteren først. Eller kanskje bare en de tror er skytteren. En person som befinner seg i Sverige får använda sig av rättegångsbalkens regler som säger att man får gripa folk som gör sig skyldiga till brott. Men då ska det vara när man gör sig skyldig till brott. Att köra omkring och leta upp någon man tror har gjort brott, det är absolut förbjudet och det är högsta grad olämpligt. Vi ska ta han och ta hans familj och ta hans namn, efternamn, vem efternamn, samma efternamn till han, alla. På en gång, de ska dö. Får vi tag på lasermannen ska han dö. Garanti. Ja, kom ut efter lasermannen nu.